Hei dere, jeg bruker ikke den mikrofonen, jeg har så kraftig stemme, så det går vel sikkert bra at jeg ikke bruker den, eller? Hører dere meg på siste rad? Det en uttalelse du ofte kan høre fra lærere som underviser i større rom. Og for å ha det helt klart, det mikrofon i klasserommet, så skal du bruke den. Det gjort en vurdering i de fleste klasserom i kommuner og statlige organisasjoner i Norge, at hvis rommet trenger mikrofon, så det installert en mikrofon. Og så kan det hende at man også bør installere mikrofon i flere rom enn det som tilgjengelig. Fordi det sånn at det forskjell på å høre og høre godt. I forhold til en undervisningssituasjon der man skal høre over lang tid, så det strevsomt å høre på, og det fører sannsynligvis til dårligere læring hvis det dårlig lyd. Og en mikrofon til for å gi bedre lyd. Her det selvfølgelig forskjell på type rom og akustikk som i disse rommene. Så her det individuelle forskjeller, men du usikker, gå for det sikre og bruk mikrofon. Og en annen ting, det hvordan bruker du mikrofonen? Jeg ser ofte, her har jeg en myggmikrofon med en bøyle til å ha rundt hodet. Ofte så ser jeg at forelesere står og så holder de denne bøylen på denne måten. Og det det sånn at den jo tilpasset til en viss avstand til munnen som da fast. Og veldig ofte så det sånn at forelesere holder den for langt fra munnen, eller av og til glemmer seg bort, og da forsvinner jo lyden for de som faktisk trenger det. Så bruk mikrofon, det veldig mange som trenger det. Dette står ikke eksplisitt i forhold til regelverket for universell utforming, men her kommer vi inn på kravet om individuell tilrettelegging av undervisning. Så i forhold til det at alle har rett til individuell tilpasning, så det sånn at du skal ikke bruke mikrofon hvis det noen som trenger det i klasserommet. Du skal bruke det i tilfelle det noen som trenger det. Har du elever i klassen din som har et permanent hørselshandicap, så har du rett på teleslynge koblet til sitt høreapparat. Men hvis du har elever av kortere varighet, så finnes det enkle teknologiske løsninger for det. Under koronaepidemien så brukte jo mange videomøteverktøy som Teams og Zoom. Og de kan faktisk brukes. Hvis du har en mikrofon sånn som jeg har på meg nå, så kan en elev som for eksempel midlertidig har nedsatt hørsel, så kan du kjøre vanlig undervisning av det i videomøteverktøyet. Og eleven, mens den sitter i klasserommet, kan ha på seg egne høretelefoner som da koblet til Teams eller Zoom eller lignende. Og da har de muligheten til å stille opp lydstyrken. En annen ting selvfølgelig en praktisk art, der du rett og slett flytter de som hører dårlig lengre fram i klasserommet, slik at de kommer nærmere. Og en del lærer seg også opp etter hvert å lese på munn i forhold til når man har et handicap, og da også synsvinkelen å være nærme læreren viktig. Om du har elever med spesielle behov knyttet til hørsel, og rommet du underviser i ikke har de fasilitetene av teknologisk art som trengs, så skal i utgangspunktet skolen være behjelpelig og flytte undervisningen til et dertil egnet bedre rom, slik at lyden når fram til eleven, det det undervisning baserer seg på.